Dataspill har en fantastisk evne til å gi oss timesvis med underholdning og moro som får både tid og sted til å forsvinne fra bevisstheten vår. De kan også være skikkelig flinke til å skremme livsskiten ut av oss, noe utallige YouTube-videoer har demonstrert de siste par årene. The fuck you, god damn you! Nå som vinteren på vei, nettene blir lange og kulla setter inn, synes vi det på sin plass å tenke over de gangene dataspill gjorde oss skikkelig, skikkelig redd. Eller litt brydd i det minste. I den anledning gir gamer.no deg 10 spilløyeblikk som gjorde oss vettaskremte. Is it someone new? Nummer 10. Slutten med alle babyene i Drakengard. Drakengard et japansk action-rollespill og strengt tatt ikke laget for å skremme deg i særlig stor grad. Likevel klarte utviklerne i Kavia å snekre sammen et øyeblikk som klarte å ryste oss helt ned i ryggmargen. I en av spillets 5 sluttsekvenser får vi, som lønn for timesvis med strev, nakne kjempebabyer som dukker opp fra intet for å gjøre call på våre helter. Babyene ser alle ut som besatte utstillingsdukker med tomt blikk og plasthud, sånn for å virkelig hamre inn Uncanny Valley-effekten. Arios! Hva gjør du? Nevnte jeg forresten at babyene har tanngard som voksne mennesker, som strengt tatt bare gjør ting verre? PlayStation 2-grafikken og det håpløse stemmeskuespillet gjør heller ikke sekvensen noen tjenester, der folk blir spist, verden går under, og vi trenger å vaske hjernen med blekemiddel for å glemme hele seansen. Nummer 9. Hunden gjennom vinduet i Resident Evil. Med dagens øyne ikke det første Resident Evil-spillet spesielt skummelt. Den grøtete og uklare tidlig PlayStation 1-grafikken strengt tatt et visuelt makkverk, og det grusomme stemmeskuespillet og idiotiske manuset bare understreker hvor teit spillet egentlig I don't know what happened. Barry! Where's Barry? Well, I'm sorry, but he's probably... Men la oss se på det fra en annen vinkel. Året 1996. Du 10-11 år gammel, og etter å ha stort sett brukt hele barndommen på Nintendo-spill, så har en langt kraftigere PlayStation nå kommet i hus. Denne bruker CD-er i stedet for kassetter, og har 3D-grafikk. 3D-grafikk, folkens! Noe helt nytt og spennende. Kompisen din, som selvfølgelig litt bortskjemt, tar med et spill hjemmefra du aldri har sett før. Resident Evil. 3D-grafikken, rudimentær og enkel som den gjør spillet levende på en helt ny måte enn det pixelgrafikk gjorde før. Og så skjer det. Du går nedover en korridor, pistol i hånden, aner fred og ingen fare, og så bykser de inn hunder fra ingen sted inn vinduene rundt deg og angriper, og hvor skyteknappen, og søren heller, hvorfor ikke kontrollen noe enklere? Løp! Nummer 8. Vil du slette lagringsfilene dine i Eternal Darkness? Eternal Darkness Sanity's Requiem pådro seg mye fortjent oppmerksomhet for de ulike måtene spillet utsatte både spiller og figurer for skumle hendelser. Hver gang hovedpersonen i spillet så grufulle ting som utfordret deres grep om virkeligheten, ble en såkalt galskapseffekt rettet mot spilleren. Den kjipeste, og for ganske mange kanskje den mest skremmende, var beskjeden som kom opp da vi forsøkte å lagre fremgangen vår. Du sikker på at du vil slette lagringsfilene dine?» spurte spillet. Nei, sa vi ettertrykkelig, men likevel kjørte spillet på og fortalte oss at samtlige lagringsfiler i minnekortet var fullstendig utryddet. Heldigvis var det hele bare en spøk, men det var nok til å sette en enorm støkk i de aller fleste likevel. Det eneste som kom i nærheten var vel strengt tatt den falske blåskjermen som fikk oss til å tro at hele konsolen hadde krasjet. Nummer 7. Fanto fra Super Mario Bros. 2.
Gjør du et kjapt Google-søk etter de skumleste fiendene fra et Super Mario-spill, det en stor sjanse for at denne fyren havner på topp. Hver gang du trenger en nøkkel i Super Mario Bros. 2, vil du møte på Fanto, enten du vil eller ikke, som jager deg ustanselig helt til du kaster fra deg nøkkelen eller dør. Selv om du legger nøkkelen fra deg, vil han fortsatt jage deg igjen helt til din eksistens en saga blott. Fanto faktisk så skummel at han aldri dukket opp i et Mario-spill siden. Nummer 6. Møte med Pyramid Head i Silent Hill 2. Mary, could you really be in this town? Silent Hill 2 som regel det spillet du finner på toppen av de fleste kåringer over de beste skrekkspillene gjennom tidene. Og det veldig lett å skjønne hvorfor. Tåka over byen Silent Hill gir spillet et skikkelig nifst preg, der du sjeldent vet hva som lurer bak neste sving. Monstrene alle groteske og jævlige, og historien tar en mørk og fæl psykologisk vridning mot slutten av spillet som de aller fleste ikke forutså. Are you still here? I told you to go. Are you deaf? Don't come back. Silent Hill 2 en reise gjennom James Sunderlands traumebefengte sinn, men også skaperen av seriens mest ikoniske figur, nemlig Pyramid Head. Første gang du møter ham, står han bare der og stirrer på deg fra den andre siden av et gitter som for å advare deg at du garantert vil møte ham igjen. Og det gjør du, opp til flere ganger til og med. Men det som virkelig sitter igjen i tankene da han bare sto der og stirret på deg uten å bevege en eneste muskel, en slags skrekkspillenes bauta som lovet at han kom til å ta livet av deg. Nummer 5. Dr. Steinmans klinikk i Bioshock. Det første Bioshock-spillet har den beste stemningen ut av de tre som har kommet ut. De dunkle og mørklagte korridorene i undervannsbyen Rapture skapte et fælt og uhyggelig sted å være, befolket av genetiske mutasjoner som alle sliter med voldsomme abstinensproblemer. I Rapture råder galskapen, noe som blir gjort soleklart i det du kommer inn i klinikken til Dr. J.S. Steinman. What can I do with this one, Aphrodite? She won't stay still! I want to make them beautiful, but they always turn out wrong! Han en plastisk kirurg besatt av fysisk skjønnhet, en besettelse som bare forverret seg grunnet bivirkningene av overdreven bruk av det genetiske stoffet Adam. Klinikken hans som hentet rett ut av en skrekkfilm. Lyset flimrer og skrur seg av støtt og stadig. Blod har blitt slengt veggimellom og smurt utover gulvet, mens maltrakterte lik har blitt spikret fast til de gulende veggflisene. Spillets åpningssekvens viste oss at Rapture var et farlig og voldelig sted, men Dr. Steinmans klinikk understrekte hvor grusomt Rapture faktisk kan være. It's just you and me and all the tasty Adam I can drink. Nummer 4. Rededs fra Ocarina of Time. The Legend of Zelda Ocarina of Time hvis du unnskylder ordspillet, en tidløs spillklassiker. For mange av oss var det også spillopplevelsen som definerte vår barndom. Og det var også helsike skummelt! Du måtte slåss mot svære edderkopper, kjøttetende planter, spøkelser og verst av alt, Rededs. Disse brune, zombieaktige skapningene møter du for første gang under kirkegården i Kakariko Village, der de hjemsøker graven til Hyrules kongefamilie. Til å begynne med virker de ufarlige, helt til de oppdager deg og paralyserer deg med et øredøvende skrik som skjærer gjennom hele kroppen. Og så jukker de deg til døde. Hvor fælt ikke det, liksom? Å bli jukket til døde av blinde zombier med tremasker? Disse utyskene fortsetter å skremme vettet av oss selv 17 år etter at vi møtte dem for aller første gang. Nummer 3. Det usynlige vannmonstret fra Amnesia The Dark Descent. My name is... I am Daniel. Det vanskelig å velge et spesifikt øyeblikk fra Amnesia The Dark Descent som det aller skumleste.
Spillet er jo proppfullt av sekvenser og hendelser som til stadighet krevde nye truseskift. Til syvende og sist falt valget på det usynlige monsteret som følger etter deg i den oversvømte kjelleren på Brandenburg-slottet. Det er en ting å skulle holde seg unna monsteret du kan se, men en usynlig kjøttetende ting som plasker rundt i ankelhøyt vann er noe helt annet. Den store skremselen kommer av at du opp til flere ganger må bevege deg gjennom vannet for å komme videre til neste område, med en konstant plaskelyd på øret som forteller at vesenet er rett bak deg. Skumlere ble det nesten ikke, der vi satt klistret til skjermen og ba til høyere makter om en trekasse å klatre opp på. En trygg liten havn i et ellers farlig farvann. Nummer 2. Ravenholm-kapitlet i Half-Life 2. Good. I want you to... Dad? Take Gordon out of here. Head for the coast. Do not go through Raven... Dad? Når du hører om Ravenholm for første gang i Half-Life 2, får du vite at tunnelen til byen har blitt forseglet. Når du deretter blir tvunget til å flykte gjennom den nedlagte gruvebyen, får du vite at det er en veldig god grunn til at folk ikke drar til Ravenholm. Byen er nemlig oversvømt av zombier som lusker rundt de tomme gatene på jakt etter ferskt kjøtt. Ravenholm-kapitlet snur opp ned på det vi trodde Half-Life 2 kunne være, og serverer en spillopplevelse som i stor grad minner om et tradisjonelt skrekkspill. Ammunisjonen er knapp, omgivelsene totalt uoversiktlige, og fiendene er veldig, veldig mange. Selv Gordon Freemans trofaste brekkjern og gravitasjonsgevær holder liksom ikke når bloddryppende zombier strekker seg mot deg med sine lange fingernegler og torturerte skrik. Nummer 1. P.T. Bare hele P.T. I likhet med i Amnesia The Dark Descent er det vanskelig å velge ett enkelt øyeblikk fra P.T. som kan anses som det skumleste. Går man for det gråtende mutantfosteret i baderomsvasken? Hva med det fæle midtpunktet når spøkelset i huset til slutt angriper? Hva med når hele korridoren blir rød, og alle bildene byttes ut med snurrende øyne? Er det egentlig så lurt å ignorere at det på et tidspunkt henger et bloddryppende kjøleskap foran inngangsdøra? Nei. Derfor går førsteplassen i vår liste til hele P.T. Den spillbare teaseren som i fjor avslørte at Hideo Kojima og Guillermo del Toro skulle lage et nytt Silent Hill, som deretter ble kansellert litt under et år etterpå. Ganske kjipt, men P.T. var likefullt et fantastisk godt skrekkspill, proppfullt av iskalde grøss som blir værende hos deg i lang tid fremover. Det er én ting å lage noe skummelt av et eldgammelt slott eller et mentalsykehus, men P.T. viste at selv et tilsynelatende perfekt forstadshjem kan skjule mørke hemmeligheter og dypt skremmende øyeblikk. Det er bare kjipt at spillet ikke er tilgjengelig lenger.